Og så kommer de rundt her da, og så får de en jævlig greie. Men du må ha hele hastigheten rundt hele svingen når du kommer i andre runden, før du kommer inn i mål, ikke sant? Dette er noe vi er veldig interessert i for å gjøre noe rundt med sporten vår, og få fram neste generasjon. Men også få fram gamle stjernene fra 80-tallet. Det er viktig. 70-80-tallet. Det er mange som er slitne med mye energi, men dette er kjempegul. Henning er veldig stress, sånn som han hopper rundt. This is just a symbol, so if you hit it, it doesn't fucking matter. Just let it go. The only thing, you just throw it back here, and just do whatever you want. Martin Skanke, kom igjen! Hæ? Men Chris? Vilken uppvisning, det är helt fantastiskt är det. Och det är så att det kommer mera, vad så säkra.